I dag er det mer enn nok vann i Sørdalsvatten, et mindre vannmagasin i Sogn og Fjordane. Ja, dette magasinet her, det kan vi tappe ned 9 meter. Nå er det 1 meter nede, og utover vinteren nå så produserer vi med å tappe ned magasinet. Men om vannstanden her, og særlig i de store flerårsmagasinene, går under kritiske nivåer fremover, da vil regjeringen strupe eksporten til Europa. Vårt mål er at vi alltid skal ha nok vann i vannmagasinene, og at folk alltid skal ha tilgang på strøm. Regjeringen vil ikke utfordre EØS-avtalen, og eksporten skal bare stanses om vi risikerer rasjonering i Norge. Å holde igjen vann i magasinene førte i fjor høst til at strømprisen steg. Vi kan risikere at prisene går opp altså, med dette systemet. Prisene går opp og ned gjennom hele året, men det å ha god forsyning... Alt annet like. Nei, men alt annet like, så er det å ha forsyningssikkerhet bra for prisstabiliteten. Så positiv er ikke Senterpartiets Per Olaf Lundteigen. I dag viser han til løftene om billig kraft i Hurdalsplattformen. I den grad det har noen betydning, så vil det føre til økte strømpriser i Norge, fordi at vannet i magasinene vil få høyere verdi, og det slår da ut i økte markedspriser. Sånn er markedets logikk. Også Rødt tror på høyere strømpriser, og mener regjeringen i større grad burde utfordre EØS-avtalen. Hvis EØS-avtalens bestemmelser kommer i konflikt med våre behov for både å sikre forutsigbare, rimelige strømpriser og forsyningssikkerheten, så må de utfordre EØS og utforske handlingsrommet, som de selv sier, og stå opp for norske interesser.